Det som seniorøvelsen i årets NM, så det nå to bord igjen. Det ser ut som vi har seks stykker på det andre bordet. Vi har også seks her, så altså 12 utøvere. Begynner å dra seg til her. Jeg ser en Jonny Hofseth som sitter med fryktelig mange skjetonger akkurat nå. Ja, det stemmer det. Jeg prøvde å sette press hele, turneringen egentlig, og det har funket greit. Jeg har spilt meg ganske mange ganger før, du er ganske god til å sette press også. Ja, takk for det. Men det er tydelig at det er mange drevne pokerspillere igjen, ser en Raymond Forslag som sitter ved siden av her. Vi ser mange navn som også går igjen veldig ofte langt i disse åpne øvelsene. Jeg tror nok vi trygt kan si at nivået jevnt over på senereventen er ikke lavere enn snittet du finner i main event.